Vi har Norgeskartet her fortsatt, dere. Klar? Stopp! Nei, sånn! Klokka er nå 07.52. Jeg har akkurat våkna. Mulig dere ser det. Om bare en time så reiser faktisk jeg og Helene til Kristiansand. Fordi vi skal på turné med VG-lista. Så vi skal reise rundt og lage masse kult innhold. Og vi skal bare ha det kjempegøy. Så jeg tenkte å stå opp nå, sminke meg, pakke. For det er jo selvfølgelig gjort. For jeg pakker ikke før gjerne 10 minutter før jeg skal dra. Så jeg må opp, få fart på ræva, starte dagen. For dette kommer til å bli en sykt bra dag. Gleder du deg, eller? Oi! Herregud, så drøtt i trynet. Siden jeg og Helene som sagt skal legge ut på en liten roadtrip nå, så tenkte jeg å gjøre en veldig morsom greie. Fordi vi skal som sagt til Kristiansand, og VG-lista sine følgere skal få lov til å bestemme hvor vi skal reise på veien. Men dere kjenner kanskje også til mitt seriekonsept, som er kaste pil på kart om å gjøre forskjellige ting. Jeg hadde før sånn kaste pil på kart med å kjøpe det den lander på, kaste pil på kart med å spise det den lander på. Og i dag så tenkte jeg nemlig å ha kaste pil på kart om å reise dit den lander. Det kommer jo selvfølgelig da til å bli innad Norge, og vi vet jo enda ikke hvor veien tar oss. Men det kommer jo åpenbart ikke til å bli opp i Tromsø når vi skal nedover, så det kommer liksom til å bli et sted i nedre Norge, holdt jeg på å si. Og jeg gleder meg sjukt mye. Jeg tror det blir så gøy. Fader, for en fin dag vi skal ha. Så jeg får rett og slett bare følge med på denne dagen. Tror det blir dritgøy. Nå skal jeg sette i gang og sminke meg, fordi som sagt, jeg har litt dårlig tid. Ja, da kanskje vi kan prøve å få et sånn fet transition, hvor jeg bare lager noen TikTok-greier. Boom! Boom! Ah! Veldig bra! Fikk at du knikket det! 10 av 10! Transition! Så jeg har innsett at jeg aldri kan lage en sånn pakk med meg video. For jeg pakker jo i siste liten. Ja, du snakker til meg! Jeg snakker til kamera! Jeg svarer! Men her har jeg i hvert fall pakka kofferten min. Fått meg outfit of the day. Og vi er klare for å løpe ut. Vi skal ha første meetup. Nei, ikke meetup, men sånn konkurransevinne. Shit. Da har jeg kommet meg ut i heisen. Helene har allerede gått ned for å kaste litt søppel og sånne ting. Og jeg sørger for å slukke lysene. Dette blir første reise etter korona. Så den reiser noe som helst sted. Her kan dere se outfitten litt bedre. Komforten, kjør da. Her står jeg klar. Her står jeg. Popper Red Bullen. Og inni her så har vi alt av VG-lista merch. Vi har soler, vi har sokker, popsockets. Og ja. Bagasjen vår, så nå skal vi ture rundt i denne VG-lista-bilen. Yay! Og vi gleder oss så sjukt! Let's go! Vi skal som sagt sette kursen mot Kristiansand, ha den som vi stopp mellom, og kartet skal bestemme et av stedene vi skal dra. Så dere får bare følge med. Nå har vi rigget oss til. Første stopp er Drammen, hvor vi skal dele ut litt VG-lista-hettegensere, møte følgere. Yay! Det var skikkelig. Fant du det? Ja. Bra. Nå har vi kamera, og vi har kort, og vi har mobil, og vi har alt. Ja. Da er det bare å kjøre. Tute på! Roadtrip! Neida, jeg klarer meg så fint at jeg snakker med meg selv. Nå regner det så jævlig her. Nå er vi på første stoppested, som er Drammen. Min by! Og du har kjørt... Kall meg gjerne råner, det driter jeg i. Ja, men vi liker rånere. Men nå skal vi ta første konkurranse. Så, yay! Ut at vi har kommet til Norges eldste by. Det er ganske kult. Vi er i Tønsberg. Nå vet vi det. Hæ? Nå vet vi det. Nå vet vi det, ja. Og nå skal vi finne brygga i Tønsberg, der hvor vi skal ha neste konkurranse og sånn med merch. Og så tenkte vi å spise en is! Is, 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 is,
Wow. Men jeg skal bare finne ut hvordan man kommer seg til brygga. Ja, og så går turen videre, og da skal vi få litt hjelp av Veglista-følgerne på hvor vi skal dra. Så skal jo jeg ta min kastepil på kart, og dere bestemmer om vi må reise. Brått ender jo opp i Stavanger i dag, altså. Før vi reiser til Kristiansand, hvem vet? Men vi får se, og det blir veldig gøy, og jeg er spent på hvor dagen tar oss. Da er vi i Tønsberg, og vi har møtt to nydelige jenter. Vil dere introdusere dere selv? Thea og Emilie. Yay! Og dem har fått Veglista-gensere. Og jeg møtte også en nydelig jente som har kjøpt boka mi, så jeg er så glad. Så nå kan dere vise oss litt rundt her i Tønsberg, vi som ikke har vært her før. Tønsberg er nydelig. Tønsberg er så koselig. Herregud, og det er så mange fine folk her. Det er så mange vi har snakket med. Vi har møtt så mange følgere. Det her er det jeg savner fra i fjor sommer, å møte masse følgere, for det har vi ikke gjort på lenge på grunn av korona. Jeg kan klemme. Jeg vet. Jeg også har lyst til å bare kose dem igjen. Men altså, se hvor hyggelig det er her. Og se her er vikingskip. Jeg synes jo historien er så spennende. Jeg må gi meg. Ja, se her. Å, det er så deilig vær i dag. Det er liksom ikke alt for varmt heller til å gå rundt og spasere ute, så det er helt nydelig. Koser oss så mye, og nå skal vi videre til Stavern! Woo! Parkerte helt midt i veien vi nå. Nå er vi så sultne som vi aldri før har vært. Det går nesten gærent, altså. Vi er på nippet til skikkelig hangry. Vi er hangry. Begge to! Vi må passe oss. Jeg er for sulten til å bli hangry. Jeg også, da vet du at du er sulten, altså. Jeg og Helene har kommet oss frem til Stavern, som seriøst er det fineste stedet jeg tror jeg har vært. Og vi møtte den fineste gjengen! Nå har de fått litt Veglista-merch, vi har hatt det gøy, snakket og laget litt TikToks. Og nå skal vi utforske Stavern litt, få oss is, for det har Helene maset på hele jækla veien. Nå har jeg funnet et bra issted, tips fra de nye vennene våre. Tips fra gjengen her, fra de nye vennene våre, så nå tenkte vi å gå og sjekke det ut. Da har vi møtt our girls. Her er min konsemor på jobb. Og vi skal nå videre til en campingplass, tror vi. Ja, videre til en campingplass. Og nå er klokka faktisk blitt 17.35. Så nå må vi komme. Vi sæla på. Men det har vært jækla hyggelig her da. Det skal sies. Jeg vil tilbake. Ok, så vi har nå kjørt fra Stavern, og vi er på vei mot neste destinasjon, men det vet jo ikke helt hva blir. Det er det kartet som skal få bestemme. Og som dere helt sikkert forstår og ser, så har jo ikke jeg et kart her, heller ikke en pil. Men prinsippet er det samme, så jeg skal rett og slett bare finne frem mobilen min, og så skal jeg bare være i blinde, og så kan du si stopp, Helene, og så skal fingeren min pointe på et sted på kartet. Så jeg har da mobilen min her nå, og så skal jeg søke på, gå på Google Maps eller noe. Kartet skal bestemme, og vi kommer ikke til å dra til Tromsø nå, som dere helt sikkert forstår. Så jeg har funnet frem et Norges kart her. Det er lavbudsjettkartet, og helvete altså! Men vi må bare løse det på best mulig måte. Og så skal jeg bare pointe, og så skal du si stopp, ok? Ja, nå har jeg lukket øynene. Ser dere denne gjengen? Ok, sånn. Stopp. Ja, det var havet. Dit tror jeg ikke vi kan dra. Tar igjen vekk. Klar, ferdig, gå. Stopp. Oi, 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 oi. Hva er det? Vi har Norgeskartet her fortsatt, dere. Vi skal prøve igjen, for dette ble jo en feil. Vi prøver igjen, eller jeg? Klar. Dere, vi skal faktisk ture til Arendal. Jeg er jo forelsket i Arendal. Har du vært der mange ganger før? En gang. Oi! Ok, men det blir hyggelig. Det er en ting jeg har lyst til at du skal teste der. Ok. Og det heter munker. Ja. Det er på en måte Arendal sin spesialrett. Ja. Spesialrett? Er det? Eller ikke rett, det er en dessert. Oi! Og det er så sykt godt. Jeg spiste det fra jeg var liten. Dere fra Arendal vet sikkert... Ja, dere vet veldig godt hva det er. Har du vært? I Arendal mye? Jeg har faktisk vært i Arendal helt sykt mye. Jeg hadde familievenner i Arendal som hadde verdens fineste sommerhytte. Så jeg var i Arendal typ hver eneste sommer på å bade og kose meg og var der. Var der kanskje alle år fra jeg var sånn 6 til jeg var sånn 9. Nei, 10. Det var ikke så mange år jeg tenkte om. Men det føltes veldig lenge og det var helt sykt koselig. Men nå har jeg jo ikke... Jeg var i Arendal en svipt
tur innom i fjor sommer. Men ja, nå får vi jo vært der litt, og siden kartet bestemte hvor vi skulle reise, så må vi også utforske litt. Ja, så derfor må vi jo teste munker, for det helt fantastisk. Så jeg gleder meg skikkelig, og gleder meg til hva du syns, fordi det noe av det beste jeg vet, hvertfall. Wow. Fy faen, incredible, altså. Dritfint. Incredible. Incredible. Herregud, Norge er fint, dere. Her er det parkeringshus. Vi er i Arendal. Ja, prøv det, du. Vi er i Arendal, dere. Yay! Kartet bestemte, and we're here. Jeg driver 20. Jeg blir så god. Nei, det er jo faen ikke plass. Er det ikke 533 ledige plasser? 2,2 meter. Åja, bilstørrelsen, ja. Grever vi opp hele VG-bilen. Det hadde vært flott. Det gikk bra. Det gikk bra. Imponert om min kjøreskilsing. Jeg har aldri kjøres så surbrukt. Dyktig er du. Takk. Det hjelper jo ikke at jeg dukker. Jeg vet ikke hvorfor jeg dukker. Vær så god. Tusen takk. Stolt sponsor av VG-lista. Vet du hvordan de snakker her? Arendal, de snakker sånn her, for de har ikke Kristiansand-dialekt, men de bare har så skara. Stemmer! Vet du hvordan jeg vet det? Nei? Vet du den artisten Rayleigh? Oh, ja. Rayleigh? Rayleigh. Ja, hun driter han. Word. Ja, hun. Word. Du må slutte oss. Jeg vet, unnskyld. Jeg skal vi prøve nå? TikTok-dansen. Onanana. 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 Der får du første reaksjonen på den. Der er de. Der er de, ja. First impression, vær så god. Jeg er så spent. Du har skrykt de her munkene opp. Og de var nystekte, sa de. Det er mye smaker. Ja, var det ikke litt salt? Var de varme? Lunka? Nå har det et utydelig fjes her. Jeg likte det. Men det er jo som man sier. Pannekakke, vaffel, kake, med salt på toppen. Vet ikke helt hva med salt på toppen. Var litt tørt? Ja. Den her var god. Hva heter det her? Strandcafé eller noe? Strandcafé. Jeg synes Strandcafé hadde gode munker. Den var god. Ja. Bob. Ternekast. Jeg er så sulten av, så får ternekast 4. Deg. Hva synes du da? Eller du har jo smakt det mange ganger før. Helt ærlig så synes jeg det var bedre da jeg var liten. Det er litt med skjermen kanskje, at du savnet det, kom tilbake. Det er skjermen, ja. Og det er liksom det spesielle for Arendal. Ja. Men det er alltid like hyggelig å spise munkene her. Jeg kan på en måte ikke dra til Arendal og dra herfra uten å spise munker. Det blir bare rart. Men hva slags ternekast gir du? Får et ternekast 5. Mest på skjerm. Men det er god smak også da. Ja. Vi har kommet på hotellet, vi er så sliten at vi nesten passer ut, for vi har bestilt noen room service. 4, 1, 2. Welcome to our room tour. Ready, set, go. Wow! Herregud, dette minner meg om hotellrommet i Bergen. Åja, ja! Wow! Åh, så deilig! Wow! Shit, det var jo helt nydelig her. Åh, herregud. Jeg vil bare grine. Dette er så vakkert ut. Her, nei, men i helvete er connecting room her. Hjelp! Ok! Du tuller? Nei! Ok! Var det noen da? Ja! Det satt en gutt der og ventet på deg! Ja, men vi må jo... Åh, det er jo lov, altså! Wow! Sjekk her da! Dritfint! Woo! We are in Kristiansand! Ok, dere! Så vi har fått spist pizza! Og kom til oss på hotellrommet! Helene ligger der! Og vi er dritslitne etter en lang, men fantastisk dag. Dere kan få se på den fine utsikten vår. Altså, wow. Klager ikke på å legge meg til det her, for å si det sånn. Så nå tenker vi egentlig bare å legge oss og takke for i dag. I morgen så blir det nok en skikkelig, skikkelig bra dag. Litt uforklarlig session her nå, ser jeg. Eller bare et rævdårlig kamera, Victoria. Faen. Men ja, så jeg håper dere likte dagens video. Gi den gjerne en tommel opp. Legg igjen en kommentar og abonner på kanalen min. Da blir jeg kjempeglad. Så gleder jeg meg veldig, veldig masse til vi snakkes veldig, veldig snart igjen i min neste video. Ha det! Ha det fra Helene også. Mip.